Hei. I denne videoen her så tenkte jeg skulle vise kjapt litt rundt problemet man kan få av og til med at rett og slett bilen ikke tilkoblet på nett. En indikasjon på at det ikke i orden er dekning her, og at det mangler live der. Oppstår det, så vil du få problemer med å navigere med kartet, at du offline-modus. Husker ikke nødvendigvis helt akkurat hva som står på den feilmeldingen, og jeg klarte ikke å gjenprodusere den feilen nå, og har ikke sett den på en stund. Men, som du ser her nå, jeg har noen bilder av diverse feilmeldinger som jeg har fått opp igjennom, og funnet på internett. Så det skjer stadig en eller annen feil. Og mange, jeg skal ikke si at alle feilene har samme årsak, men mange av årsakene stammer nok fra at bilen ikke live. Og da dette rett og slett, noen feilmeldinger kan du jo få i bilen, og noen får du jo i BlueLink-appen. Men det to triks du kan prøve for å løse dette sannsynligvis helt selv. Bruk en sånn til å ta ut SIM-kort med, eller en binders eller noe sånt. Så har du en reset-knapp her. Hold den inne litt. Tror ikke du trenger å holde den inne så lenge. Så slipper den. Den sletter ingenting. Den tar kun rett og slett og restarter systemet, slik at det forhåpentligvis løser problemer. Da vil det jo ta litt tid å starte opp igjen. Det ligner litt på sånn oppstart som er når du starter bilen. Men den er litt tregere enn vanlig oppstart. Det tar litt lengre tid. Nå ser vi har fått dekning. Men det står fortsatt ikke live. Så vi venter litt til, og da vi live. Så, dette var en metode som man kan bruke. Veldig enkelt og greit å prøve selv. Neste metode, jeg tror ikke jeg gidder å vise den, men for de som komfortable med å ta av minuspolen på batteriet, på 12 volts batteriet foran i bilen, ta den av i 20-30 minutter, sånn at bilen helt nede, setter på igjen. Kanskje det også vil hjelpe. Jeg har alltid opplevd at det hjelper med reset her. Men som et siste forsøk før man bruker tid og energi på å få bilen på verksted, så vil jeg nå i hvert fall prøvd å ta 12-volts-batteriet. Så, det var en liten enkel video med et triks som jeg har hatt bruk for en del ganger. Men jeg må si at min bil, som har vært på service og i det siste, og fått alt av nye versjoner som har kommet, jeg må si at det er sjeldnere at jeg trenger å resette nå. Jeg har til og med flere måneder prøvd å vente for å samle opp og få tak i den siste navigasjonsfeilmeldingen, den offline-meldingen der. Men jeg har ikke lykkes i å få dem fram igjen. Så jeg tror Hyundai har klart å løse de fleste problemer rundt dette her. Så med det sier jeg takk for at du så på. Ha det bra.